Hei, jeg heter Oliver, elev på Surs Folkehøyskole. Vi har dårlig tid, så la oss komme i gang. Surs Høyskole ligger midt i København. Større restauranter, kulturtilbud og byliv rett utenfor døren. Surs er en folkehøyskole med fokus på mat, bæredyktighet, kulturarrangementer og inspirerende lærere og medelever. Håper vi kan se oss i en lengre video med mer tid.